Hei alle sammen, og velkommen tilbake til nok en episode av Keep Talking or And Nobody Will Explode. And or nobody. Åja, hvem er det vi har der inne? Åja, hei til meg, Petter. Du får bare til å snakke uten at du bare... Redd meg, please. Petter i hot seat. Ok, Dan, du har kommet her fordi vi syntes du var så smart forrige gang. Så vi tenker vi vil ha deg på forklaringsteam i stedet for. Ja, det er mening. Ok. Riktig. Da trykker jeg retry. Kjør på, Petter. Hva har du? Det som skjedde nå, det var at folk mest ikke bomkopp, men det som skjedde var at jeg hadde de fire rutene med bokstaver i, for alt det på å si. Ja, ok, greit. Okay. Det var jo litt av en historie du hadde kommet med der. Jeg tror det er samme som jeg hadde med Dan. Opp ned i, rumpa, den speilvente K-en, og så er kvin, og kvinstjerne. Hva har du? Det er Y, K, rumpe. Og kvinstjerne. Og hvitstjerne. Ok, da begynner vi med rumpe, K, opp ned i. Og stjerne. Ja. Skjønner ingenting. Du må begynne fra toppen. Ah, jeg ser. Read i displayet. Read i displayet. Ja, det er ikke en knapp. Det er det. Åh, oh, det er den der. Skal vi se. Read i displayet. Det er ikke den. Ikke det den? Er det... Ja, men det er med knappene under. Ja, yeah, like knapp. What done you next year. Ok, ok. Det er den, ja. Hva har du... read i displayet. Er det med dobbelt E eller E A? Read som å lese. Ok, fem. Hva står det der? Next. Next. Next over her, da skal vi finne next. Så finner du next. Next. Har du what? Med spørsmålstegn. Ja. Ja. Kom igjen da, kom igjen da, kom igjen da! Your med apostrof, I-O-U, apostrof, R-E. Your. Hva har du i nummer fem? Your med apostrof. Your med apostrof. Har du you? Nei. You. Har du your med apostrof, akkurat denne knappen? Ja. Det har du trykk på den. Ja, riktig. Alright. Go, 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 go! En igjen, en igjen, en igjen! Red! R-E-D. Rød som farge. Hvor i hul... Der! Hva er nummer fem? Left. Left. Har du right? Nei. Har du left? Ja. Trykk den. Flott, flott, flott! Simon Says! Åh, gud, deres... Ok. Blinker rødt. Blinker... Har du vokal? Ser du noe? Nei. Jo! Contain several. Ok, trykk blå. Nei, nei, nei. Nei, ok, nei. Trykk... Blink rødt. Trykk blå. Ja. Rød, rød, blå, blå. Ja. Ja. Rød, rød, grønn. Blå, blå, grønn. Kom igjen, kom igjen, kom igjen, kom igjen, kom igjen. Rød, rød, grønn, gul. Blå, blå, grønn, rød. Og en til. Rød, rød, grønn, gul, blå. Blå, blå, grønn, rød, gul. Grønn. Rød, gul. And we're safe. Easy as pie. That's how you do it. 36 sekunder to spare. Nice. Woo! I'm alive! Strike, så er det de fargene der. I'm coming home for altså, Christmas. Men jeg forstår ikke, hvis du blinker rødt, så må du ta blå. Hvis vi ikke har gjort noe feil. Og derfor er det jeg som sier. Hvis det er no strikes. Han er litt stille. Men hvis han sier rød, blå, grønn, blå, gul, grønn. Å, shit. Alright, men det er ikke så fint at da bare knuser vi på videre. We are on a roll. Bring on the next bomb. Så, Petter, yeah. Kjør i gang. Section 3. A hidden message. Information can be obscured in ways that are time-consuming to decode. In the world of bomb diffusing, that's a bad thing. No shit. Jeg har lyst til å se skjermen hans. Hvor mange minutter har du? 5 minutter, 3 moduler, 3 strikes. Hvis dere lurer på hvorfor tok meg helt sånn, så er det fordi jeg ikke har lyst til å døde meg på håret. Vi venter. Ja, bomba er på vei opp. Jeg har veierne. Hvor mange? 4. 4 ledninger. Da er det her. If there's more than one red wire... Ingen rød. Otherwise, if there's last wire is yellow. Nei. Otherwise, if there is exactly one blue wire. Nei, ingen. Otherwise, if there is more than one yellow wire. En. Kutt den andre. Ja. Oh. Og så har jeg display med tall i. Lykke til, gutter. Display med tall i? Ja, det er så du har ett stort tall, og så har du... og så har du 4 tall under. Riktig, riktig. Det står en i displayet. Nå er det tid for å skrive. En i displayet. Trykk den knappen i den andre posisjonen, og si tallet til oss. To. To? To? Det var på... Ah, lyset gikk. Tre i displayet. Tre i displayet. Knappen i første posisjon. En.
Ja, 1-1. Ja, Dan, du må ikke bare skrive. Det var posisjon 1 med tall 1. 2 i displayet. Åh, shit. Hvordan skal jeg notere det, da? 2 i displayet. Dette kan ikke være slutten for meg. Knappen sviktet av Dan. Samme nummeret på som du trykket i stage 1. Hva trykker vi i stage 1, Dan? Det var nummer 2. Var det posisjon 2 eller tall 2? Det er ikke riktig. Jeg trykte 1-1. Gjorde ikke det, da? Det var sikkert posisjon 2, da. Trykk 1, jeg sa feil, det var ikke riktig. Det var på stage 1 da, sant? Ja, 3 i displayet. 3 i displayet. Da skal du knytte i tredje posisjon. Ja, 3, 3, 3. Ah! Vekker klokka går. Slutt! Ah! Hold deg rolig, Petter. Du får bare pipa. Ja, du må jo bare fortsette. Det står 3 i displayet. Ok. Knappen i første posisjon. 3. Trykk den. 4 i displayet. Knappen med 4 tall på. 3 i posisjon. 3 i displayet. Knappen i samme posisjon som du trykket i nummer 2 da. Første. Første posisjon. Posisjon. Det var tallet 2. Ja. 3 i displayet. Knappen med samme label som du trykket i stage 4. Hva var det? Var det nummer 2 i stage 4? Ja. Ja, we're clear. Ok. Og så er det en ny en her som aldri har brukt før. Yay. Nå er det et display i midten. Ja. Så kan jeg bla opp og ned. Ja, det er en sånn nære radiofrekvens. Nei, nei, det står Egypte. Y-I-P-T-E. Så kan jeg bla, og så får jeg andre bokstaver. Hva hellene. Og du kan bla på hver bokstav? Ja. 5 bokstaver. Ja. Right? Okay. Og hva ord var det? The buttons above and below each letter will cycle through the possibilities for the position. The only combination of the available letters will match a passer below. Ok, hva har du på første posisjon? Hva kan du få ut av den? I-F-L-Y-C-W. Oh, Gud, bedre. I-F-L-Y-C-W. Neste. I-V-N-U-R-Q. Ok. Ok. I-I, du må ta lett ut nummer 2 her, så leter jeg etter 3, da du har tallene. Hva skal jeg lete etter? Du skal se om det er det noen ord her som har... 50 sekunder igjen, gutter! F-V. Finns det her? Hellene. Ta den tid dere trenger, jeg har 40 sekunder på meg. Skal dere ha resten av bokstavene? Nei, trenger ikke det. 34 sekunder. Det blinker rødt der inne. 30 sekunder. Tusen takk altså, for dere så på spillkontoret. Det var en ære for å være med. 20 sekunder igjen. Jeg klarer ikke å konsentrere meg på grunn av deg. Jeg har hatt en tøft øyeblikk her sammen med fansene. 10 sekunder! Hiv ut noen bokstaver da, så jeg får trykke så mitt! Jeg prøver! Nei, det var ikke I-I-N-R-J. Jeg er død. Ja. På mange måter så er det en av de tingene som man må passe på når man driver og guider folk i gode situasjoner og ikke flatt i kampet. gutter? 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 Jeg fant en bombe til. Er vi i gang? Ja. Nei, jeg fant en til. Det visste sikkert bare var tøys eller greier. Så du overlever da? Hvor lenge skal vi spille på den joken? Ingen vokaler, Simon Says. Simon Says. Ingen vokaler, Simon Says. Åh, Gud, BVS. Ok, hva blinker? Gul. Gul, ingen vokaler. Gul, rød, trykk rød. Ja, gul, rød, nei, gul, grønn. Trykk rød, grønn. Gul, grønn, blå. Rød, grønn, gul. Gul, ja, da var vi ferdig med den. Nice. Stor gul knapp, så det står abort. Lyser jeg. Gul knapp. Ja, står abort. Håper jeg ser hva farget som lyser opp da, når den tid kommer. If the button is yellow, hold the button and refer to release a hell button. Ja, trykk knappen din. Hvit. Hvit stripe. Slepp på 1. Åh nei, det kunne ikke vært lenger til. Jeg var for bokstavlig tatt på 9 sekunder. Vi venter. Kom igjen! Ja, ok, så er det tilbake til den der deilige bokstaven med kosmos da. Nei! Hva er de deilige bokstavene? Det der er dirkvvvv. Hvor jeg kan bla i bokstavene. De der er... G-T-I-D-X-W-G. Nei, kom igjen! Si det!
En til da, Petter. T-I-D-X-W-G. Yes. Neste. R-K-W-P-J-T. Jeg ser jo hva vi har gjort feil her. Vi må teste ut den med begge, alle disse her. Og så må vi teste ut den med alle disse her. Ok, hellene. T-R... Slutt å pip! Tritklokka. Du var en hel grin som hadde larmet der. Dette er jo mulig, dette. Skal vi se en larm på 1624? Har du I på nummer 3, og ja. T på nummer 4, og E på nummer 5? Right. T, og så sa du... E. E. Ja, right, ja. Submit. Riktig. I'm alive! Oi! 2.48 igjen. Brøt du ut i dans nå? Ja, faktisk. Yes! Målet mitt er nådd. Woo! Damn. Yeah, baby! Skal vi ta en til? Det er ikke rasende bra. So we are on a roll. Let's go. Jeg gruer meg til jeg og Dan skal få redde Kristoffer. Nei. Jo, det gjør jeg. Det'd be gøy. Something different. Do these wires look different to you? Does this bomb look exploded to you? Lyfta. Altså bra ut. The screen is for your eyes only. Akkurat som James Bond-sangen. Your eyes only. I går så jeg To Live and Let Die. Simon Says. Hallo da. Er du klar da? Det er sånn plutselig, altså. Uten vokal. Uten. Hva blinker? Blinker grønn. Trykk grønn. Grønn, rød. Trykk grønn, blå. Grønn, rød, gul. Grønn, blå, rød. Grønn, blå, rød. Ja, ferdig. Nice. Ok, så tar vi, har vi disse seks veierne som går på tvers. Nå er det seks stykker. If there are no yellow wires. Nei. Otherwise, if there is exactly one yellow wire. Ja. And there is more than one white wire. Nei. Otherwise, if there are no red wires. Nei. Kutt den fjerde. Ja. Og så er det en som vi ikke har hatt før. Nei. Da er det tre sånne ting som går på tvers. Så det er 1, 2, 3 på ene siden, og ABC på andre. Og du skal dra sånn linkegei imellom, ikke sant? Ja, eller klippe... 1, 2, 3 det. Oi, helvende. Within this module, there are several panels with wires on them. Put only one panel is visible at a time. Switch to next panel by using down button. Ja, når du har gjort ferdig alt, så kan du blå. Jeg har tre røde veier. You will switch to the next panel until you are sure that you have cut all necessary wires on the green panel. Det var det jeg sa. Cut the wires as directed by the following table. First red... Okay. Jeg har tre røde... Wire occurrence. Cut if connected to. First red... Den går til A. En A, rett over. Rød går fra E. Fra 1 til A. Fra 1 til A. Ok, kan... Jeg har en som går på tvers øverst, men første red occurrence er fra øverst rett til A. Men hva er red wire occurrence? Third wire, third red occurrence, second red... Ja, her må det noteres, kjenner dere. Nå, jeg har tre wire nå, alle er røde. Ja. Ok, og nummer to den går til? B. Og nummer tre går til A. Og nummer en også går til A? Ja. Og hva, er alle røde? Ja. Det blir et 20-tallet. Jeg skjønner ikke dette her! Jeg skjønner ikke dette her! Hva det står der? First red occurrence, så står der... C. Cut if connected to C. Ja, nei det er han ikke. Han er connected til A. Second red occurrence, ja. Det er da den andre røde veieren. Ja, second red occurrence, den er til B. Ja. Ok, kutt den da. Ja. Og så third red occurrence. Går den til A? Ja. Ja, ok, da kutter du den også, ja. Ja, fantastisk. Kjempegodt jobba, gutter. Gå til neste. Ja, en blå wire, first blue occurrence. Ok, går den til B? Nei. Ok, hva er den neste? First black occurrence. Den går til A, B eller C. A. Kutt. Ja, second black. Går den til A eller C? Nei. Hva? Den går til B. Da gjør du ingenting med den. Ok. En svart, third black. En svart, third black. Gå til B. Third black occurrence, gå til B. Ja, kutt. Fjerde svart, gå til A. Ja, kutt. Og så har jeg en blå, men jeg husker ikke hvor lang tid det går. Så det håper dere har skrevet ned. Nummer 5. En second blue occurrence, kan det stemme?
Jeg tror det er third. B. Nei. Ok, blant B. Det var feil! Da må vi begynne på ny! Flott, Jova! Nei, jeg kan kanskje bare få klippe den, ser det ut som. Klippe den? Jeg klipper den da. Du må jo bare rette. Ja da. Perfect. Sweet. Hva har vi nå? Nå har vi jeg som tussler ut i friheten, for jeg er i livet. Nei! Woo! Altså... Dan, denne tidspunktet får du lage en rap. Yeah. Yeah. Og bommene sprenger, og vi er på denger, og alle sammen senger, og det trenger ikke. Hør på min mann, Dan. Ikke trenger, ikke bomber. Gud bedre. Alle sammen nå. Tusen takk for at jeg så på, folkens. Jeg tror Petter at naturen ut var han liker seg når jeg og Dan rapper. Betyr det at vi bare fortsetter? Yeah, alle sammen nå. Vi kutter veier, det er noe deier, og sånne sanger. Nei! Nei, Dan! Nei, Dan! Nei! Tusen takk for at du så på. Ha en hjertelig flott dag, alle sammen. Og så ses vi en annen gang når vi løser flere bomber. Ha det!